Så jeg har problemer med å finne ting å si, for dette helt forferdelig. Det var veldig rørende. Jeg må jo si vi har fått et veldig godt innblikk i det arbeidet som gjort i nødetatene. Meget imponerende. Dyktige mennesker, godt samhold, og ikke minst at det gikk så sømløst.